Synnøve og Vanessa har lang fartstid og er egentlig mest kjent fra Mote-Norge, men nå ser det ut som Synnøve kanskje har gitt opp helt. Vi har møtt Norges nye podcast-dronninga vi. Ja da, Vegard, det plass til flere. Se på der. Jeg kledde meg som et dass på privaten i 30 år. Hun kler seg jo litt sånn utlikeraktig. Jeg tisser på meg, for jeg synes hun hadde så... Nei, men nå, jeg kan ikke se det høyt. At jeg hadde så stygge... hun hadde så stygge klær. Tisser du? Men du var veldig... Du har en bukse som er blanding av joggebukse og penbukse. Hva er Synnøve og Vanessas podcast? Det er en podcast om oss selv. Enkelt og greit. En veldig selvopptatt og intern podcast. Hva liksom kostet mest å dele? Når vi startet den podcasten, så var det jo også at både bomen og farmen ble syke. Så det synes jeg var vanskelig å dele noe som er på en måte så sårt og så privat, og ikke minst inkludere andre folk som ikke handler om meg på en måte. Han var liksom den snille, gode, store broren som bare skulle overleve. Men så gjorde han det. Og det verste som kunne skje, det skjedde faktisk. Opplevde du å få mye støtte fra de som hører på dere? Ja, veldig. Man skjønner jo da liksom at det nesten alle har et eller annet kjipt i livet sitt, på en måte. Vanessa, hva er det flaueste du har delt i podden? Det må være de stikkpillene. Det angrer jeg på skikkelig. Det var en gang at Vanessa trengte å ta noen vaginaltabletter, men så leste ikke på pakninga og tok det oralt i stedet for. Jeg har spist 8 stikkpiller, sånn av. Nei, jeg har kanskje et så hål i magsekken, det vet jeg ikke. Men det gikk fint. Hva er målet? Det er å slå dere. Lykke til. Det var Synnøve og Vanessa, det. Nydelig. Ja, de er ganske fine, altså. Nydelige damer. Men det er du som hører på den podcasten her. Hvorfor det? Jeg trodde jo, når jeg begynte å høre på Synnøve og Vanessa, og dette kan man jo gå inn sånn, dette kan bli litt mye motorskjønnhet, på samme som at de kan tenke når du hører Harmo Hegseth, dette kan bli litt mye geolinis. Litt for mye annals. Men det er nesten, ja, men der er det nesten ikke mot det hele tatt. Nei. Det er ganske mye alvor. Det er sjukt mye funny. Synnøve er jo sinnssykt morsom. Mm. Vanessa er jo utrolig god til å fortelle historier, så jeg liker den podcasten veldig godt, rett og slett. Ja, det er greit. Hva tenker du om konkurransen, Vegard? Vi lå jo Trona veldig på toppen alene før, og så kom de og bare ding, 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 ding. Ikke helt på toppen, men... Det var ikke mer igjen, det var bare luft, så jeg rapet, sorry. Nei, altså, det går fint for meg, det. Det går fint for deg, ja. Det. Jeg er alltid på en måte litt sånn trass, ja. Ikke prøve å komme seg opp på pallen her hvor Nei. Vi står og glanser. Vær litt trass, du, Vegard, det liker jeg godt. Men okay, konklusjonen her, vi er røse folk, vi ønsker nye og bra podcaster. Velkommen til Podcast Norge, og de to er uten tvil en av dem. We welcome you to our group. Litt.